Hallo! God formiddag! Det er onsdag. Klokka mi er 11. Og vi ser. Her står det et eller annet. Ja, plutselig får jeg en beskjed. Det er noe nytt som har skjedd med disse direkte sendingene som gjør at jeg kan gjøre både ditten og datten. Jeg skjønner ikke halvparten. Så jeg tenker vi fortsetter som vi pleier. Jeg gjør som jeg pleier også. Jeg småprater litt mens jeg venter på at du skal komme på. Koselig at dere velger å henge på hele gjengen. Jeg tror jeg må bare trykke på en sånn knapp her. Skal vi se den. Sånn. Plutselig så kommer det meldinger samtidig. Det er sånne beskjeder. Nå kan du gjøre det, og nå kan du gjøre det samtidig som du streamer. Jeg har mer enn nok med å klare å streame samtidig. Så som sagt, jeg prater mens jeg venter på at du skal komme på. Jeg sender hjemmefra i dag. Denne gangen ikke fra kontoret, men jeg har et annet rom som jeg driver og rydder og ordner litt i, så jeg tenkte vi får ta fra det rommet som er ryddig. Jeg regner med kanskje du er midt i juleforberedelser av et eller annet slag, på vei hit eller dit, noe som er kanskje glemt, noe som kanskje du ikke får gjort før i dag. Ja, i det hele tatt, jeg er... som jeg nevnte forrige gang, så er liksom, jula er liksom ikke helt min greie. Men allikevel så kjenner jeg jo på det at ja, det er greit. Jeg kom plutselig på at, oi, det er lille julaften i morgen. Ups, det var litt sånn, ja ja, men det blir jul i år også. Ikke har jeg bakt noe heller, og det tenker jeg, kjære vene, men jeg husker jeg liksom, man har liksom kanskje vokst opp med en eller annen sånn forventning at når man, skal man være en god husmor, da, en god kone, eller den gode hustru kanskje til og med, som det står om i ordspråkene, så skal man liksom ha skura til og med inn i bøttekottet, og alt skal være regnskura. Og, jeg husker det var et sted jeg bodde en gang, hvor vi hadde tregulver, og da skulle de hvitskures. Og jeg sto med tannbørsten, vet du, og hvitskrubba med grønnsåpe, og jeg vet jo, galskap i det store og det hele. Kan man ikke gjøre det på et tidspunkt hvor man faktisk har overskudd og energi, da? Og dette med at man skal ha da 7 slag, og gjerne mer enn det, og det skal være hjemmebakt, og det skal være perfekt, og det skal være... nei. Bare, altså, hvis du er en som elsker det der, Gud vil signe deg. Jeg håper du lager nok til å dele med oss andre som ikke kjenner på den gleden akkurat i dette året. Vi skal jo ha folk til jul, så det er jo ikke det. Men det blir jul i år også. Julemat, det blir det. Og julegodteri, det blir det. Og det blir julestrømper, og det blir kos, og det blir pakker, og det blir jul uansett. Så jeg tenker at det går greit, ja. Da er jeg ferdig med småpratinga mi, rett og slett. God formiddag står det her. Hallo, hallo. Jeg ser, jeg skal ikke lese disse kommentarene underveis, fordi at det er så, ja, det kan fort bli litt sånn masete hvis jeg tror jeg skal myse og tror jeg skal lese disse kommentarene hele tiden. Så jeg leser dem etterpå, men jeg er veldig glad når du kommenterer. Og jeg tenkte, skal jeg sette en sånn spørregreie så folk kan kommentere? Nei, altså, man tenker så mye rart. Her hos meg så snør det ute, snøen daler ned, blir hvit jul på oss i år. Det er kaldt, jeg fyrer i ovnen, for her er jo strømregningene helt sinnssyke. Men det er veldig godt å kunne fyre i ovnen. Og jeg, ja, jeg har ikke tatt på noe julemusikk, det har jeg ikke. Men, yes, det jeg skrev på den lille plakaten jeg satte opp i forhold til i dag, var det at jeg hadde lyst til å snakke om engler. Engler. Engler daler ned i skjul. Heter det det egentlig? Engler daler ned i skjul. Men jeg hadde lyst til å snakke litt bittegrann om engler. Engler er jo noe som tas fram særlig i jula. Så er det engler opp og engler ned, og når jeg er i butikker og rundt forbi, så ser jeg jo engler i alle former og fasonger, og de er jo vakre med og uten glitter på vinger, og med og uten glorie, og med og uten oppsid. De fleste har da langt hår og lange kjoler, og jeg vet ikke, alt mulig sånn forskjellig. Og jeg tenker at denne illusjonen om englenes skjønnhet, og englenes uskyldighet, og englenes
ufarlige framtoning. Det en sånn fin liten greie. Selvfølgelig det uskyldige, det de, altså Guds engler uskyldige. Men du vet noen ganger så sier å ja, men du en engel, å du en engel. Jeg tenker, nei, jeg nok ikke så uskyldig og rein, nei. Men jeg håper ikke jeg like fryktinngytende som en engel. Fordi englene, når vi leser i Bibelen, så ser vi når englene dukker opp, så må de hele tiden si frykt ikke, frykt ikke. Og det vel en grunn til at de sier det. Det vel ikke fordi at de, jeg vet ikke om jeg på en måte hadde blitt så veldig vettaskremt hvis det sto en som lignet på noe av det jeg ser i butikken. Så tenker jeg, du var jo vakker, oi, det var jo strålende nydelig. Jeg tror de fryktinngytende. Jeg tror de så hellige og så reine at vi kjenner på vår egen utilstrekkelighet, vår egen... Altså, når lyset eksponerer alle flekkene som vi har på vår drakt, så kjenner vi på at det fryktinngytende. Men heldigvis da, så står det noe om at vi renset i Jesu Kristi blod hvis vi frelst og født på ny. Men samtidig så har vi det at vi lever i denne verden, og vi blir møkkete på beina og vasser rundt i det vi i, sånn det bare. Men jeg leste, jeg hadde besøk her på mandag, og vet du, besøk og samtaler, det trigger alltid en del tanker i meg. Og da var det snakk om dette her med når Jesus ble ført ut i ørkenen for å fristes. Og det som hun nevnte på der, det handlet om dette her med at Jesus ble faktisk fristet disse 40 dagene. Men i dag da, så satt jeg og leste, så leste jeg Markus. Og så leste jeg egentlig fordi at jeg bare bestemte meg at jeg har lyst til å bare lese evangeliene igjen og igjen. Og så leser jeg da om når Jesus blir døpt og alt dette her. Og så står det da i Markus kapittel 1 og i vers 12 så står det da at der i ørkenen var han i 40 dager. Og ble fristet av Satan. Det var altså i hele fulle 40 dager, så ble han fristet. Det var liksom ikke sånn som det ble snakket om her på mandag, da. At det var liksom ikke sånn at den siste dagen da kom liksom fristelsen. Frem til da så hadde han jo bare virret rundt i ørkenen. Det var jo hun som sa, det var liksom ikke min åpenbaring, men det var, og det var jo så godt påpekt. Jeg har jo hørt forkynnelse om det. At Jesus han gikk ikke bare der og sparket i steiner og var sulten, liksom ut i ørkenen. Han ble faktisk fristet i 40 dager og 40 netter. Han ble fristet hele veien. Og når han til slutt var antageligvis så sliten at han ikke tenkte nå, endelig nå er det som 40 dager om, men nå kan jeg slippe ned garden. Da kom nådestøtet, holdt jeg på å si nådestøtet, det var ikke nådestøtet det hele tatt. Da kom det verste angrepet. Da kom styggen selv. Men i hvert fall, uansett, så står det videre. Så står det at han holdt til blant de ville dyr. Altså, Jesus, han satt liksom ikke bare på en stein ute i Sahara, liksom. Han holdt til blant ville dyr. Det var ville dyr der. Jeg vet ikke hvordan jeg hadde oppført meg hvis jeg hadde vært sammen med ville dyr i 40 dager og 40 netter. Jeg tenker, det ganske voldsomt. Det ganske... Folk sier, åh ja, jeg i en ørkenvandring, og det så hellig, og det så liksom, åh, har du mye ville dyr der? Holder du til blant ville dyr? Jeg vet ikke helt hva jeg på en måte tenker, hvor jeg bare spinner i gang tankene dine litt, og så står det da videre da. Og englene tjente han. Og det, og englene tjente han, de tjente han altså også, i villmarken, blant ville dyr. Men de kom ikke med liksom, mat og liksom, sånne type ting og tank. Fordi at han, det var ikke det han trengte der og da. Men de kom og de styrka han. Og så tenker jeg, englene tjente han. Når det ikke var noe... sitt tjeneste. Det var ikke noe det var ikke noe, det var ikke noe lovsangskor, det var ikke noe
møtesetting. Det var ikke noe, det var en ødemark, det var ikke noe som skjedde. Men da også var det nødvendig at englene var der og tjente ham. Slåss de for ham, tror jeg? Salme 91 så står det om dette med at man skal gi sine engler befaling om deg. At de skal bevare din fot, eller bevare deg, så ikke du støter din fot på noe stein. Eller er noe, jeg husker ikke eksakt å sitere det sånn perfekt. Englene var til stede der i ørkenen. Når Jesus var drivet ut i ørkenen. Når Jesus var blant ville dyr. Ville, og det var ville dyr, det betyr jo ikke at det liksom var en vill gresshoppe. Altså, ville dyr er ville dyr. Det fantes løver borti der, skjønner du. Det fantes faktisk ville farlige dyr i den settingen der. Det var liksom ikke... Det var ikke noe kjære mor å være alene i villmarka, i ødemarken. Da. Og englene tjente han. Engler er ikke noe som skal tilbes. De tjente ham. Altså, de tjente Jesus. De tjente Kristus. Og englene er utsendt for også å tjene de som er utvalgt til frelse, står det. Og det er jo oss. Så de er kalt til å bistå oss i de settingene som vi er i. Og særlig hvis det er tøft og vanskelig og kritisk. Men har du lagt merke til det? Jeg vet ikke hvor mye du har lest egentlig i Bibelen. Det er mange av dere som kanskje har lest mye. Og en del av dere har kanskje lest veldig lite. Men aktiviteten av engler i Det nye testamentet er veldig høy. Veldig høy. Englene tjente ham. Før det da, så har vi, ikke sant, vi har jo i og med at vi er ved jul, så leser vi jo juleevangeliet, og vi leser om hva som skjedde rundt Jesu fødsel. Før det så leser man at det var Zakarias som var barnløs. Altså, han og kona hadde ikke fått barn, og han hadde en prestetjeneste. Og når han da går inn i tempelet for å gjøre tjeneste, så er det en engel som er til stede der, og gir han et budskap om at Elisabeth skal bli med barn. Og da er det jo døperen Johannes som skal fødes. Der er engelen i full aktivitet med å bringe en hilsen, et budskap. Og engelen har såpass mye makt at det som faktisk skjer er det at når Zakarias faktisk ikke er villig til å tro, så har engelen autoriteten faktisk til å gjøre ham stum. Og det er en litt merkelig manifestasjon, det er en helt annen preken, undervisning, andakt. Men engelen er til stede der, og ting skjer. Så, ikke sant, så kommer vi til dette her med Maria, hvor Maria bare er ungjente og holder på med sitt, og plutselig nå så står det en engel der. Og engelen sier, frykt ikke. Han må ha vært fryktinngytende. Og så viser det seg det at dette er denne engelen som heter Gabriel, som er da budbringeren. Og Gabriel har en helt spesiell hensikt i Guds armé, i Guds vi har. Spesielt engelen Gabriel og engelen Mikael. Det er ikke søte små engler som du finner i butikken. De er fryktinngytende. De er massive. De er voldsomme. Og de har en utrolig autoritet. Skal vi se. Åh, jeg ble snufsete. De har en tilstedeværelse som gjør at du kan ikke overse dem. Men de skal ikke tilbes. De skal ikke ha en høyere plass. De er ikke mellommenn, eller mellomkvinner, eller hva du skal kalle det for noe. De er ikke, altså, vi har en så feil bilde av engler og englevirksomhet. Og jeg synes alt dette her engleriet rundt forbi, det er en på grensa til avgudstyrkelse, rett og slett. Har jeg lov til å si det? En annen ting er jo det at engler har ikke vinger. Og det er jo mange som tenker, ja, men Solfrid, du kan ikke si det, ikke ta fra meg det. Ja, men hvis dine engler har vinger, det er sikkert fint det. Men i Bibelen så står det ingenting om at engler har vinger. Det står om at Gud har,
eller på en måte ikke at han har vinger da, men det står om at det snakker om å være skjult under hans vingefjær og sånt, og det betyr jo ikke at han har fjør. Det betyr jo ikke at han er jo ikke en fjørball. Dette her er jo bilder som er sterke bilder som gjør at vi kan kjenne oss igjen, men Gud har ikke fjør. Han har ikke vinger, og englene har ikke det heller. Det kjerubene som har det. Når du begynner å leite, så ser du at det de som har det. Bevingede vesener. Men bevar meg vel, altså hvis englene dine har, som du har hjemme, har vinger. Jeg har noen hjemme i, her et eller annet sted, jeg jo rundt i huset, som har vinger. Til tider har jeg lyst til å rive dem av, men fordi at det står jo også noe om at det kan hende at du har hatt at du har hatt engler på besøk uten å vite det. Det handler noe om gjestfrihet. Du vet at jeg tror jeg hadde skjønt at det var en engel hvis det var en haug med fjør bak der et sted. Engler er ikke små, tjukke babyer med pil og bue. Så det er ikke... jeg tror det at denne overspammen av englebilder ødelegger sannheten av den virkelige hensikten som Gud har med sine engler. Det er veldig stor engleaktivitet i det store og det hele i Bibelen. Jeg har jo snakket om hvordan englen kommer og befrider dem ut fra fengselet, åpner fengselsdører, støtter Peter i siden, vekker han opp, følger han ut gjennom stengte dører. De er for å assistere den troende. Og du vet at jeg tenker på det at det er mange som nå for tiden, det har vært en del ulykker, en del ting og ting, og så sier man at ja, han hadde englevakt, eller hun hadde englevakt. Hvis det har gått bra da, selvfølgelig. Og så husker jeg da en som jeg kjenner som jeg er veldig glad i, som jeg hadde, som var en stor del av livet mitt, han var på den tiden eldstebror, leder, han var... Ja, han lever enda da, så da er jeg veldig glad i han. Men han akkurat nå så tror han er pensjonert. Men i hvert fall, datteren hans døde på vei hjem til jul i en forferdelig bilulykke. Og jeg tror dette var bare et år siden eller sånt, da jeg møtte han, da jeg var helt nyfrelst. Og datteren hans var herlig frelst. Hun var i lovsang, hun var en nydelig person som ikke på en måte hadde gjort noe galt, ingenting. Hun gikk med Gud og lovsang. Hun hadde så mye. Det var starten av et spennende nytt liv. Det var liksom ikke noe grunn til at hun skulle avslutte livet sitt på noe som helst vis. Og så havner hun i en bilulykke og dør. Og jeg kan huske en kommentar fra pappaen hennes noen år etter. Hvor det var noen som snakket om det at deres barn hadde englevakt. Og jeg husker han sa det, ikke en bitter tone, men du kunne på en måte høre undringen at ja, de hadde englevakt. Men hvor var de når jenta mi skulle ikke englene beskytte mitt barn? Vi vet ikke hva som ligger bak. Vi vet ikke hva som... på en måte hvorfor vi mister noen, og hvorfor enkelte har englevakt og overlever. Men vi vet at vi har en tilmålt tid, og vi skjønner ikke alt. I denne tida som vi har vært i nå, så har vi mistet kjære venner. Og jeg har mistet mennesker som har stått meg veldig nært, og det har blitt skremt av mennesker som har vært veldig syke, som også har andre ting. Og det har vært mye nestenulykker her og der og rundt forbi, og så tenker jeg, englevakt? Vet du hva jeg tror englene er nå? Jeg tror de jobber overtid på sykehuset for å støtte og hjelpe alle de som sliter der. Jeg tror de jobber overtid for å ta vare på alle disse menneskene nå som kjemper sitt livskamp, kanskje for sine barn. Jeg vet om en mamma nå som herlig frelst, både hun og mannen, og
alt fantastisk, og de fikk jo da dette kjærlighetsbarnet sitt etter at de gifta seg, og så er det oppdaget kreft. Og barnet er på sykehus, og full av slanger og alt mulig rart. Det er så mye der ute. Men englene er der for å styrke oss når vi er ute i villmarka, når villdyra, uansett hvordan de ser ut, av frykt, uansett hvordan de ser ut, så er de der for å tjene oss. Vi skal ikke tilbe dem. Jeg tror ikke vi har noe rett til å egentlig kommandere dem heller. Noen snakker om det at liksom du skal sende dine engler ut for ditt og datt eller noe sånt. Du vet, englene er også de som skal være til stede i den store innhøstningen rett før Jesus kommer inn. Så er det, kommer igjen, så er det englene som skal gå ut og skille folka. Altså det er englene som skal luke vekk ugrasset. Det er det englenes oppgave som skal gjøre. Engler er noe som vi må faktisk forstå at de er, når vi ber og snakker med Gud om ting, så sender Gud sine engler ut. Og jeg tror faktisk veldig mange engler står og venter på å ha noe å gjøre. Kanskje dine engler kjeder seg fordi du ikke trår ut på vannet. Tenk på, jeg snakket om Peter som gikk på vannet. Jeg tenker at de hadde det vel aldri kjedelig i nærheten av Peter. De hadde mer enn nok å finne på, fordi at han var i bevegelse. Han handlet på Guds ord. Jeg lurer på det når han heiv seg over båtripa der, og englene om de måtte på en måte stå under der og liksom, ok, vi får holde den oppe. Jeg vet ikke, altså, det er jo fri fantasi da. Jeg har fortalt en gang før jeg ble frelst, og veldig ofte før man blir frelst, så er det veldig mye engler i arbeid. Jeg hadde en episode, jeg kom på det stadig, for jeg kjører forbi der innimellom, på vei da fra der hvor jeg bor til Vestfossen. Det var motsatt vei da. Jeg skulle da fra Vestfossen i Øvre Eiker, i tidligere Buskerud, som vi nå kaller Viken. Så var jeg på vei til Eidsfoss, fordi at jeg skulle møte min bjørn. Og vi var ganske nyforelsket og ganske tidlig i livet. Jeg var ikke frelst, jeg var ikke en troende på noe som helst vis. Jeg kjørte en Chevrolet El Camino, den flotteste bilen jeg hadde kunnet åt. Den var, jeg er veldig glad i den bilen. Jeg måtte jo selge den da. Men i hvert fall, men det var jo en pick-up-sak, så den var veldig lett i rumpa. Så ergo på vinterføre, så var ikke den det beste å ha. Og så kjørte jeg jo da ifra Vestfossen, og ja, jeg var vel kanskje litt forelsket, og litt høy på kjærligheten kanskje, og kjørte litt fortere enn jeg skulle. Og i en sånn sving med litt feil dosering der, så begynner bilen å slå, altså kontra, altså den går alle veier. Og jeg har alt for høy hastighet, og det er alt for glatt, og jeg har ikke noe å stille opp med i bremsemessig av noe som er slag. Og jeg visste det i den hastigheten der, jeg visste, liksom, jeg er ikke dum. Jeg skjønte det at nå går det rett ut, og nå kommer bilen til å gå kast. Jeg så det for meg, hvordan dette, altså det er veldig rart hvordan ting skjer i veldig høy hastighet, hvor kjapt hjernen egentlig kan tenke. Jeg skjønte at nå bærer det altså bare rett ut og kast i denne hastigheten. Og jeg skal være glad om jeg slipper unna det med livet. Og plutselig så oppdager jeg til min store forskrekkelse i disse brøkdelen av noen sekunder at noe tar tak i rattet. Det er som om hendene mine slås til sides. Akkurat som noen overtar pedalene, bare overtar hele bilen. Og det er noe som overtar rattet og overtar. Og før jeg vet ordet av det, så står bilen min parkert på en pittelitte busslommesak akkurat i det krysset der. Og jeg kjenner at hjertet og pulsen og alt, og jeg er sjokkert. Jeg skjønner ikke hva som har skjedd, for jeg var klar over, jeg var helt overbevist om at jeg har ikke kontroll på denne bilen. Dette kommer til å gå ille. Men der sto jeg altså da parkert. Og pulsen var kjempehøy, og jeg var alene i bilen.
Og jeg skjønte det ikke da, men jeg skjønte at noe overnaturlig var skjedd. Og i per dags dato så vil jeg påstå at jeg hadde englevakt. Jeg hadde englebesøk. Engler som sendt for å tjene de som utvalgte. Og jeg var jo allerede da utvalgt til å gå med Gud. Det visste jeg jo ikke da. Og han redda meg. Fra å bli i hvert fall alvorlig skadet og kvestet, hvis ikke jeg mister livet. Englebesøk. Jeg har hatt englebesøk etterpå der igjen også, men jeg tilber ikke engler, jeg tilber Jesus Kristus og han alene. Men jeg tror det at hvis vi legger merke til, det har noe med å se og legge merke til og følge med, for hva Gud holder på med nå for tiden, så tror jeg det, at du vil se Guds finger i det at englene i fullt arbeid per dags dato. Og når vi ber, om at mennesker skal motta frelse, når vi ber om at Gud skal beskytte og bevare mennesker, når vi ber for nasjonen vår, når vi ber for konger og for regjering og for skoler, sykehus, alle ting, så setter vi i gang denne prosessen med at Gud gir ordren om at han skal gi sine engler befaling om å bevare, ikke sant? Og englene settes i arbeid på Guds befaling, ikke på vår, men fordi vi ber til Gud i Jesu navn, og utøver denne autoriteten i bønn, så det en voldsom engleaktivitet. Da Jesus ble født, eller da Jesus skulle bli født, først da når han da møter Maria, men også senere, så ser vi det at englene besøker hyrdene på marken. Det er myriader av engler som til stede for å formidle og for å forvalte det budskapet og det som skjer. Da. Det hele himmelen i bevegelse fordi at det noe fra Gud som skal skje. Og jeg tror det at vi vil se en veldig økt aktivitet av det overnaturlige ved at Guds engler settes i bevegelse. Jeg bare avslutter med en sånn siste. Jeg husker det var en gang. Jeg har jo flere, jeg kommer på den ene historien etter den andre. Jeg håper du kommer på flere historier også. Jeg husker det var en gang da var eldstejenta vår, hun gikk på, hun gikk på mellomtrinnet, altså før ungdomsskolen. Og så skulle de ut på en busstur. De skulle på en eller annen sånn klassegreie. Jeg husker ikke helt hvor det var de skulle, men det var et bra stykke. Men i hvert fall så, og du vet, unger og ungdommer, eller unger og alt sånt i buss, og ja, du vet, de holder på med sitt. Og da var det vel ikke påbudt med belter heller egentlig da. Det var vel, jeg vet ikke om det var belter i bussen heller. Men i hvert fall så jeg hjemme. Og når jeg hjemme, så kjenner jeg på plutselig, altså jeg ante jo egentlig fred og ingen fare, tenkte ikke på det, men plutselig så får jeg sånn behov for å be. Og jeg visste ikke hva jeg skulle be om. Jeg hadde ingen anelse hva jeg skulle be om. Fordi at jeg tenkte hva... Men jeg hadde sånn behov for å be. Og jeg visste ikke hva jeg skulle be om. Jeg hadde ingen anelse hva jeg skulle be om. Så, og Bibelen den snakker om det at hvis vi ikke vet hva vi skal be om, så kommer ånden oss til hjelp. Jeg er jo en sånn type kristen som har denne gaven med å... bruker dette himmelske språket, dette kjærlighetsspråket, dette bønnespråket som gitt som en nådegave med å be i det som vi kaller tunger, tungetale. Og så før jeg vet ordet av det, så begynner jeg å be med dette språket da, når jeg går hjemme alene. Og jeg kjenner en sånn dragning, men jeg vet jo ikke hva jeg skal be om. Men jeg ber. Og det står noe om at når man ber på den måten, så ber man etter ånden, da ber man etter Guds vilje. Så heldigvis så visste ikke jeg hva jeg ba om. Men i hvert fall, jeg ba på dette viset en stund, til jeg kjente at det liksom dette trøkket, denne trangen, slapp taket. Og så tenkte jeg, ja, hva var det? Ja,
Ja, det var jo greit. Den dagen så kommer da Camilla, som hun heter, hjemifra skolen, og forteller at den bussen som hun satt på, den hadde vært utsatt for en ulykke, et uhell, og den hadde jo den hadde ikke kjørt ut, men det som hadde skjedd var det at bussen hadde jo da blitt såpass berørt og beveget. Han hadde jo ikke velvet eller noen ting, men jeg husker jo ikke eksakt detaljene rundt det nå, men det hadde i hvert fall vært sånn at ungene hadde blitt slinget rundt i bussen. Unger og skolesekker og alt mulig rart. Og det var barn som var blitt skadet, og det var barn som... Mens datteren min var totalt, og hadde ikke blitt redd, ingenting, og hadde bare vært... Hun hadde vært helt beskyttet. Og jeg innbiller meg det, at jeg, selv om ikke jeg visste hva jeg skulle be om, at jeg faktisk ba, så tror jeg da at da var det noe som... Gud fortalte ikke meg hva det gjaldt, for da hadde jeg blitt vettaskremt og hysterisk som mamma, ikke sant? Men jeg hadde da det at jeg kunne bruke dette bønnespråket, og når jeg ba, så satte Gud i gang englevirksomhet. Jeg tror det var engler på den bussen der, som holdt spesielt vare på min datter, men sikkert også på flere av de andre, for det var ingen som ble alvorlig skadet, og det gikk jo bra med bussen. Så kan du tenke, det er naivt å tenke det. Jeg tenker, ja... Men hvorfor kan ikke jeg få lov å ha den barnlige trua? At vi har en Gud som hjelper oss når vi ber. Som hjelper oss til å be. Og som setter sine engler i funksjon. Når vi våger å være og si, ok, greit, jeg ber. Jeg vet ikke hva jeg skal be om, men jeg ber. Når vi ber på den måten der, og vi kan si når jeg ber i tunger, jeg vet ikke om jeg ber for noen i Afrika, eller om jeg ber for noen i nabohuset. Det er ikke viktig. Det viktigste er at jeg kobler meg på Gud. Men så har det at vi har dette fantastiske at Guds engler settes i arbeid når vi ber. Og når du leser Bibelen din, så vær på vakt og se etter hvor Gud og hvilken tilfelle Gud egentlig setter inn sine engler. Når Jesus ble drevet ut i ørkenen for å fristes i 40 dager og 40 netter, han ble fristet av Satan i 40 dager og 40 netter. Den fristelsen var ikke bare den siste dagen, liksom. Og Jesus han var blant villdyr i ødemarken. Da står det at englene tjente han. Jeg vet ikke hva slags situasjon du er i, hvordan livet ditt er. Kanskje ting er vanskelig, kanskje ting er veldig bra. Kanskje dette er noe som du trenger å bli minnet på, kanskje i forhold til en situasjon som ligger foran deg. Jeg vet ikke. Men vit at Gud har utsendt sine engler for å bistå de som er utvalgt til frelse. Og det er før vi blir frelst, men det er også etterpå. Og den dagen vi reiser herifra, fra vår kropp, når det bare er kroppen som ligger igjen, og vi reiser hjem til Jesus, så blir vi brakt hjem av englene og tatt med hjem til der hvor vi virkelig hører til. Vårt hjemland, det er himmelen. Så må Guds omsorg være ved og rundt deg, foran og bak deg. Må hans engler omringe deg og omkranse deg. Og jeg har lyst til å be om at Gud skal vise deg hvordan han arbeider på dine vegne. Jeg har lyst til å be om at han skal åpne øya dine så du ser disse englene i funksjon, hvordan de står og vokter rundt eiendommen din, hvordan du ser den voldsomme, fryktinngytende 3 meter høye Mikael som står der og klar til å beskytte. Han som er herrens herrfører som ser til at disse som ildsfakler, som ildsluer, så går englene ut for å bevare og beskytte når vi velger å rope på Jesus og rope på hans navn, så har vi Guds beskyttelse bak oss. Når Gud er for oss, hvem kan da være imot oss? Og uansett hva vi står i av motgang, om du så skal være en av de som er utvalgt til martyrium, for eksempel, så vil englene bistå deg. Så du vil komme gjennom alle ting på den måten som er ment. Det betyr ikke at du alltid reddes ut av ting, men det betyr at du får kraft til å stå gjennom Guds kraft. Guds hellige ånd skal gi kraft.
og Guds engler skal leire seg rundt deg. Yes, med dette så vil jeg bare passe på å ønske deg en velsignet julehøytid. En tid hvor du blir minnet på han som er gaven. Gaven er Jesus Kristus. Han, han ligger ikke under juletreet. Han er gaven som, som venter på å bli åpnet og tatt imot inn i ditt hjerte. Jeg ber om at du må få bønnesvar denne jula. Jeg ber om at den største gaven av alle må gis til deg. At du må få virkelig få åpne øya og se Jesus sånn som han virkelig er. Jeg ber om at denne desember skal være en utrustningsmåned som gjør at du er klar til å starte på neste år med en klar bevissthet om hvem du er, hvem Jesus er, hvem englene virkelig er. Og så at du skal få lov å kjenne sannheten, og når sannheten blir kjent, så blir du fullstendig fri. Jeg skulle sikkert hilse til mange av dere, men dere vet hvem dere er, og jeg er så takknemlig for dere. Ha en velsignet lille julaften, en velsignet julaften og romjulstid. Jeg kommer til å sende i romjula, for jeg gjør det. Jeg prøver å holde meg på onsdagene uansett. Og hvis du ser på, så er jeg takknemlig for det. Hvis ikke du har tid, så skjønner jeg det. Hvis du synes at det her som jeg har sendt nå er delbart, så del gjerne med de du har rundt deg. Og tusen takk til alle dere som har velsignet meg, både med bønn, økonomisk, på mange forskjellige måter i denne tida som har vært. Og vi går inn i en spennende tid, folkens, og englene er i høygir for tida. Så da skal jeg avslutte herifra, og skal jeg komme meg ut i dagen og gjøre andre ting. Jeg har ikke tenkt å bake, men jeg har vel sikkert mer ting jeg skal gjøre. Husk, det blir jula likevel. Det er Jesus det handler om, ikke alt det andre. Yes. Ha det!